Fargevalget på Moment 300 er i det nye North Nature-tema. Tweed og grå med brune kantebånd. Moment 300 er et frittstående hustelt med diger plass. Du har plass til hele familien din. Du kan også invitere venner. Nytt i år for Moment 300 er at du har muligheten til å bygge teltet enda større for enda mer soveplass eller oppbevaring. Det å bygge Moment-teltet enda større er enkelt. Tilbygget festes med glidelås på hovedteltet. Moment 300 er et stort frittstående familietelt, og familie er tema. Du trenger mer plass jo flere unger du har. De nye fargene fra North Nature-tema til Isabella gjør at teltet får et eksklusivt preg. Som alltid så tenker Isabella på detaljene. På Moment 300 så har du utstikk og takovereng også bak for å beskytte duken gjennom hele sesongen. For deg som trenger den ekstra plassen, så er dette utbygget som du kan sette på Moment 300. Blir det varmt, så er det også myggnett med opprullbare vinduer.